Afrikas skole- og ungdomskorps. I forhold til det korpset som spilte før det, så er det et ungt korps, stiftet i 1982. De lå ned en stund, som alle små korps i bygda gjør, men nå er interessen blitt ganske stor, og de har kommet seg på beina igjen. De vil spille Jurassic Park, Tether Theme og Forrest Gump, og avslutte med Circle of Life. Den som skal lose oss og korpset gjennom det her er dirigent Lars Dreierstad. Thank you.
Eric for sending to the forest friend, Sara Emanuelsen-Varen.